I dag så skal Tor og jeg vise dere masse kule triks med taco-garnitur, ikke sant, Tor? Det skal vi. Og det aller første vi skal gjøre, det er faktisk å lage hjemmelagde lefser. Da må vi ha 225 gram mel. Så må vi ha 60 gram romtemperert smør. Tor, kan ikke du ta i en halv teskje sukker og en halv teskje salt også? Ja. Så da ser dere at smøret smuldres opp. Kan ikke du helle i vannet, så rører jeg det ut med en skje. Så nå ser dere at nå begynner det her å bli en litt deig, og da kan man begynne å bruke hendene. Kutte i passende biter, rulle de ut. Litt mel, og så er det bare kjevle ut. Så er det om å gjøre å få de så tynne og fine som mulig. Ja, da er panna varm. Da legger vi bare den ned. Det er veldig viktig at den skal stekes veldig kort, for at hvis den stekes for lenge, så blir den rett og slett sprø. Det er bare litt på hver side, så er tortillalefsene klare. Legg den opp i løftevarmeren, så holder den seg varm. Yes. Nå skal Tor vise dere noe av det beste som er til taco. Nemlig løksalat. Nå bruner vi løken på begge sider, så den blir gylden på begge sider. Og så bare står den i skruven i temperaturen litt, og så står den der i 4 minutters tid. Det er så enkelt er det. Det er rett og slett stekt løk. Så blander vi i litt persille. Og så må vi ha litt salt i, det er jo alltid godt. Sukker trenger vi ikke. Sånn, det er ferdig. That's it. Hjemmelaget tacokrydder. Man begynner med en halv spiseskje salt, en spiseskje med paprikapulver, 1,5 spiseskje tørka oregano, 1,5 spiseskje kummin, 1,5 spiseskje løkpulver, og så har vi 1 teskje med hvitløkspulver, 1 teskje med chilipulver, og til slutt 2 teskjer med svart pepper. Bland alle ingrediensene, så har man et hjemmelaget tacokrydder. Så enkelt er det. Prøv det, og lag det. Og det her kan dere ha i skapet i en boks i et år uten problem. Da skal vi lage maiskrem. 2 bokser, eller en stor boks med mais. Og så 1 dl med kremfløte. Og så skal det da koke. Maisen er jo ferdigkokt, så det er jo rett og slett bare å få det varmt. Ja. Og så skal det mikses. Ja. Og så må vi ha litt salt, ikke sant? Ja, litt salt må vi ha. Er den klar? Nå har vi tenkt å vise dere en helt annen type form for bruken av løk, nemlig en løk- og koriandersalsa. Passe kutta, som vi tar i en bolle. Og så har vi 1 rødløk, som også er kutta på samme måte. Saften fra 1 lime. Masse koriander. Og til slutt, honning. Så er det bare å røre om. Så tar vi det bare rett over i bollen, sånn at den passer i tacostativet vårt. Ja, da skal vi lage en hot rømmedressing. Achoo! Så da tar vi en boks rømme. Tar vi en lime. 8 spiseskje med en chilisås, som heter sriracha. Sånn. 1 teskje sukker. 2 teskjer cayennepepper. Ja, så da er det her en perfekt rømmedressing. Vi skal lage en chunky salsa. En liten spiseskje med olivenolje i en gryte. 1 stykk gul løk. Så har vi 2 fedd hvitløk. Skal vi ta og bare steke det her. Da har vi svisset løken og hvitløken litt, som det så fint heter. Så tar vi en boks med hakkede tomater. Og så er det bare å ha i alle ingrediensene, unntatt urtene. Spiseskje med sojasaus. 2 teskjer med tabasco. 1,5 spiseskje sukker. En liten teskje med cayenne. Så nå skal den her koke 10 minutter, som Tor sier, sånn at den blir tjukk og god. Og da vil den bli seende slik ut, så vi har juksa. Her har vi da bare gjort akkurat samme, kokt den 10 minutter og vent inn 2 spiseskjer med persille. Denne salsaen er 100 ganger bedre enn den du kjøper på butikken. For de av dere der hjemme som ikke lager hjemmelaget guacamole fordi dere tror det er vanskelig, så må dere følge godt med. Avokado. 2 stykk. Tar vi litt lime over her så ikke den blir så brun med en gang. Knuser bare med en gaffel. Det er uten frø, 1 rød chili. Og så er det 2 fedd med hvitløk. Cirka 1,5 teskje salt. Litt koriander, bare kutta. Nå synes den var veldig fin, ja. Da er vi egentlig ferdige med guacamolen. Og nå, Tor, nå har vi jo laget alle de her deilige garnityrene. Her har vi guacamole, vi har løksalat med koriander. Vi har en annen løksalat med stekt løk. Vi har maiskrem, vi har hot rømmedressing. Vi har chunky salsa. Og vi har hjemmelagde tacolefser, og til det her har vi litt chorizo, som vi rett og slett bare kuttet og stekt i panna og varmet i ovnen. Så har vi litt pulled pork. Så med de her tingene, så er det faktisk tid for en skikkelig tacofest. Jeg følte at når jeg spiste det her, Bugge, ja, jeg følte at jeg var i Mexico, altså.
Hvis dere synes det er så digg ut, så gi oss en tommel opp og prøv å lage en litt annerledes tacofredag. Cinco de Mayo neste år. Hold av dagen og lag sinnssykt god meksikansk mat.